Can you pop it or not? 6,5 minutt. Ja da, Helene er mose på. Nå blir du med. Forbi, ja. Du husker det første og du husker det siste. Og det har jo da Annika og Truls skjønt. Ja, det var det. Da er jeg klar for lyden av noe. Den var jo veldig saftig på første forsøk. En til. Og så kommer finalen.